Så er det en som har et spørsmål til deg. Egil heter han. Hvordan har du det? Hvordan har dette året med ansvar og press belastet deg og dine? Du, jeg er veldig mye på jobb og har mye å gjøre selvsagt, men ellers så har jeg det veldig bra. Og så er jeg litt trøtt noen ganger, sånn som i dag, fordi det ble en ganske sen jobbkveld i går og veldig tidlig opp i dag, men det tar jeg fint igjen. Så jeg har det bra, og jeg tror det er veldig mange andre som jobber og står på som har minst like mye å gjøre som meg nå i denne pandemien. Så det er noe jeg tenker litt på, at det er mange som har det slitsomt nå, enten fordi det er mye å gjøre, eller fordi at det er slitsomt å være isolert og jobbe på hjemmekontor eller være permittert og disse tingene. Så jeg tror det er et annerledes og tøft år for alle, og det skal vi huske på når vi tenker litt på hverandre nå inn mot jul også. At dette er ikke lett for noen, tenker jeg. Så er det et spørsmål fra Rune. Hei, takk for god informasjon gjennom koronakrisen. Jeg undrer litt over hvorfor man ikke har mer spissede tiltak der man vet hvor smitten sprer seg raskest demografisk, i et forsøk på å verne mer om den mentale helsen og uheldige påvirkninger på en rekke bedrifter og enkeltmennesker, for eksempel i områder med lite eller ingen smitte. Det er et godt spørsmål, men svaret er at det er veldig mange spissede tiltak. Og hvis du ser på de tiltakene som nå er i de kommunene med mest smitte, så skiller de seg veldig fra de kommunene som har lite smitte. Dette med munnbind, hjemmekontor og innstramminger med stengninger av ulike innendørsaktiviteter, det er jo ting som kun gjøres der hvor det er veldig mye smitte, og ikke de andre kommunene. Og så er det sånn at innad i kommuner også, så spisser man jo tiltakene. Det ene er jo gjennom smitteutbrudd, da går man jo veldig kraftig til verks mot de miljøene hvor det er smitte, og da kan det være at en klasse blir satt i karantene, eller at en arbeidsplass blir satt mange i karantene, så da spisser man på en måte innsatsen gjennom testing og smittesporing. Og så er det også noen lokale tiltak, sånn som i Oslo, hvor man går inn i områder av byen hvor det er mye smitte, og etablerer hyppigere testregimer, mer informasjon, gjør på en måte mange ting for å fange opp flere av smittetilfellene. Sånn at det er jo helt riktig som spørsmålsstilleren er inne på, at det er det som er viktig, det er å treffe der hvor smitten er, og de personene som kan smitte mange andre, det er der det er viktig å ha tiltak, og ikke nødvendigvis alle andre steder. Men så må vi ha et lite sikkerhetsnett da, i hele landet, sånn at ikke det da blusser opp flere steder sånn uavhengig av hverandre. Og da er jo det med å være hjemme når du er syk, og teste seg ved symptomer, holde god avstand, det er jo på en måte sikkerhetsnett i hele Norge som er viktig. Og jeg tror vi vil klare oss med det i veldig mange kommuner fremover. Når vi nå får ned smittetallene mer, så kan det være at vi kan klare oss bare med de vanlige tingene som vi hadde helt frem til oktober måned. Kan min sønn som bor ved Etterstad, Oslo, reise hjem til oss i Odalen julekvelden? Bestemor på 90 kommer også. Hun og jeg er i risikogruppen. Ja, dette er jo ting som alle må vurdere selv litt ut fra risiko og hvem som kommer på besøk og hvordan man gjør det. Og det er klart at hvis denne sønnen er helt frisk og ikke, kanskje har jobbet på hjemmekontor hele den siste uka, eller vel så det, hatt lite kontakt med andre og drar på besøk og holder god avstand, så er det fullt mulig å gjøre på en trygg måte. Men hvis vedkommende har et yrke hvor han er i kontakt med veldig mange mennesker hver eneste dag og jobber helt frem til julaften, og kanskje til og med kjenner folk som har havnet i karantene, eller som at det er folk på jobben som sitter i karantene fordi det har vært smitte på jobben, for eksempel, så tror jeg man skal tenke seg litt om, og så skal man være ekstra forsiktig, og så må man gjøre den vurderingen selv ut fra den risikoen man opplever at man har for å kunne være smittet. Men i bunn og grunn så er det viktigst at man er frisk, at man ikke har vært i kontakt med noen syke den siste tiden før jul, og at man holder avstand til det man møter. Klarer man det, så er man veldig trygg i de aller fleste tilfeller. Skjønner. Så er det et munnbindspørsmål. Er det sånn at man må vaske tøymunnbind etter en, hvis man for eksempel bare har brukt i noen minutter, som for eksempel på butikken eller en kjapp busstur eller lignende? Nei, det trenger man ikke. Engangsmunnbind er noe annet. De er laget for å brukes en gang, og de blir ofte litt fuktige, og da blir på en måte filtrasjonsevnen påvirket. Sånn at engangsmunnbind, sånne kirurgiske munnbind eller medisinske munnbind, de bør man kaste etter bruk. Men tøymunnbind er jo laget for å vare lenger,
De kan man vaske av og til, men så lenge de er tørre, ikke fuktige, så kan du bruke det flere ganger, men det er nok lurt å ha flere av dem, sånn at du kan bytte litt på. Og så er det lurt å vaske dem når du har brukt det en stund, men du trenger ikke å vaske dem bare fordi du har vært i butikken og brukt det 2-3 minutter. Da kan du bruke det mer, men du bør vaske det jevnlig likevel. Den er god. Så har vi et spørsmål fra Danmark. Hvis man flytter til Norge og vil ha med sin utlandske familie til Norge, hvordan er koronareglene da for ankomsten i Norge? Ja, hvis du vil flytte, hvis det var det som er spørsmålet, så er det klart at det blir egentlig de samme reglene som ved innreise hvis du bare kommer på besøk. Det blir 10 dagers karantene da, når du kommer til Norge. Og hvis du da har en bopel hvor du skal flytte til, eier en bolig, så går det an i hvert fall å ta karantenen der i de fleste tilfellene. Men dette er litt sånn avhengig av de reglene som gjelder også der man kommer fra. Passe i hvert fall på at man ikke sitter i noen smittekarantene. Og så må man passe på at når man kommer til Norge, at man faktisk kan ha karantene på en trygg måte uten å være i kontakt med mange mennesker. For det å være en flytteprosess, det innebærer jo ofte at man skal flytte møbler, og det kommer kanskje et flyttebyrå, og det er kanskje ikke helt lett å være i karantene samtidig som man driver flytting. Så jeg tror man må rett og slett se på det selv, hvordan man kan klare å få til det etter reglene. Du nevnte kanskje litt om det i stad, men det er noen som spør, hvem kan du feire jul med? Kan man invitere med venner, familie, søsken, barn? Ja, altså dette i detalj vil det komme flere råd om utover i desember, og jeg vet at regjeringen også sagt det på en pressekonferanse, at man vil komme med litt mer råd, fordi dette vil avhenge veldig av hva smittesituasjonen er når vi nærmer oss jul. Og det er veldig vanskelig å si nå. Det kan være at den er mye bedre enn nå. Hvis vi alle sammen er flinke til å følge disse reglene, så kan det være at det er vesentlig mer smitte mot jul, og da kan man også kanskje møtes flere enn det som man i utgangspunktet kan. Så dette vil vi komme tilbake til. Jeg tror nok man uansett vil kunne feire jul med de man bor sammen med til vanlig. Det er helt åpenbart. Spørsmålet er hvor mange flere man bør invitere. Og så er jo spørsmålet også om man i det hele tatt bør planlegge for å for eksempel møte venner i andre sammenhenger i jula, sånn som mange ofte gjør. For det er jo ofte sånn noen ganger at man er sammen med familien på julaften og kanskje første juledag, og så utover i romjula, så er det særlig mange yngre mennesker som da møter gamle kjente, kanskje til og med drar på fest eller på utesteder. Det er det man ofte har gjort i Norge i romjula noen steder. Og den type møter, det bør man være forsiktig med uansett denne jula, tror jeg. Den er god. Hvordan gjennomføre juleselskap med bestemor på besøk? Blir hun en del av den kohorten om hun er på besøk, eller må vi holde en meter avstand? Jeg tror det er lurt å tenke på at minst en meter avstand, det er lurt til alle som ikke du bor sammen med til daglig, så det gjelder også bestemor hvis hun er på besøk. Og det er en god regel, fordi at vi må bare huske på at det er noen som kan være smitteførende med dette viruset uten å merke at de er syke. Og den risikoen blir veldig mye lavere hvis man holder den avstanden. Så det å holde minst en meter avstand til de du ikke bor sammen med til daglig, det er et godt råd. Og man kan ha det veldig hyggelig på jul selv om man sitter med en meter avstand. De fleste rundt et bord sitter jo med mer enn en meter avstand til de de vanligvis ikke bor sammen med. Det er i hvert fall mulig å få det til. Så det tror jeg er det viktigste å tenke på, i tillegg til de tingene vi var inne på i sted, om at det er viktig å ikke ha vært i kontakt med folk som er syke, eller stå i en sånn situasjon hvor man kanskje havner i karantene, og så likevel reise og besøke bestemor. Det tror jeg man skal være forsiktig med. Yes. Da tenker jeg vi tar siste spørsmål. Min datter med familie bor i København. Kan det bli mulig for dem å kjøre til oss i Bærum til jul? Kan de ha karantene på hytta vår, langt fra folk? Ja, altså, det kan være at det kommer justeringer i disse reglene, bare for å si det med en gang. Det er Justisdepartementet som sitter og ser på disse tingene. Reglene nå er sånn at du må være bosatt i Norge, eller eie eiendom i Norge, for å kunne bruke det til å ha karantene. Sånn at hvis du kommer på besøk til Norge og ikke eier en bolig, ikke eier en hytte,
ikke er bostedsregistrert i Norge, så må du på et karantenehotell, sånn som reglene er nå. Men det kan komme justeringer her, så jeg vil egentlig bare anbefale folk å følge med på det og sette seg inn i dette, søke det opp på internett, lese reglene. Det er det viktigste å gjøre nå, tror jeg. Og så vil det være mulig da å sette seg inn i dette i god tid før man reiser, og kanskje til og med planlegge en tidligere reise til Norge, hvis man klarer det, for å ta høyde for den karanteneperioden som uansett løper på 10 dager for alle.